Jeg har fått en kitchen gadget til. Og det her er en sånn agurkspiral, og så er det sånn I seen on TV. Så det her er noe dritt de har solgt på TV. Noe som bare gjør det enda morsommere å prøve. Yep. Så jeg tror både den her og de tre tingene jeg pakket opp i går passer i en video, for alt har med en liksom sånn... Skrell. Ja. Eller ikke skrell, men noen... Kitchen gadget, yes. Cool. En annen ting, folkens. Pia har så snilt påpekt at dette er ikke noe panda, det er en hund. Men i mitt forsvar så kan det jo se ut som en panda. Kanskje? Men det er jo mest sannsynlig en hund, jeg ser jo det nå. Men. Så, sånn kan det gå. God morgen, folkens. Klokka er 9:30. Pia driver og gjør seg klar til jobb. Så skal jeg kjøre henne på jobb, så skal jeg tilbake hit, plukke opp farmor, og så tilbake på Høyda igjen. Og på ekspert. For det var ikke noe vits å ta med farmor i første omgang, fordi at ekspert åpner jo ikke for 10. Tror jeg. Kanskje jeg skal sjekke det ut. Ja, uansett, nå har jeg sagt til farmor at jeg kommer klokka 10, så da kan jeg ikke forandre på det. Men, nei da, så da skal vi se om vi finner en telefon til farmor. Da har jeg ordnet lunsj igjen til Pia, eller for Pia har knekkebrød og smørost på jobb. Men jeg ordnet en liten sånn fruktskål, og så vil hun ha med seg en sånn yoghurt, sånn... Ja, det er nok en veldig dum pose. Den er en sånn ku-yoghurt med melon og pasjonsfrukt som kommer i en sånn squeeze-pose. Så den har jeg lagt i en panda-pose, så ikke han skal, hvis det går hørt på den da, så er den beskyttet, i hvert fall. Da er jeg tilbake for å hjelpe farmor med telefon. Vi fikk tak i telefon. Det var en veldig snill mann på ekspert i Varnaveien som hjalp oss. Og han fikk kutta ned, fordi... Det var litt merkelig, for at den som vi kjøpte til bestfar, der kunne vi bare putte inn det gamle simkortet. Men den til farmor, der var simkortet for stort, så han måtte kutte det, men de hadde en sånn fancy hullemaskin-lignende ting som bare gjorde det der og da, så det hjelper den vår med. Og hjelper å sette inn batteriet og sånne ting. Og heldigvis er det er en sånn klapptelefon, og det er det farmor er vant til, så jeg tror ikke hun kommer til å ha... Det kommer ikke til å være noe problem for henne å... finne ut av den nye da, noe som er veldig fint. Og så hjelper jeg henne å sette opp en digital postkasse, og så hjelper jeg henne å sende en mail, så jeg har vært produktiv i dag. Nå sitter jeg og skriver blogginnlegg for i dag. Jeg bestemte meg for at jeg ville skrive litt om Halloween, og så dra frem litt av, eller noen av de kostymeideene vi hadde i fjor. Fordi vi kom jo med nye i år, men samtidig så var jeg veldig fornøyd med de vi hadde i fjor, så jeg tenkte jeg skulle dra inn de i blogginnlegget, bare for at nå har vi fått ganske mange nye lesere og mange nye abonnenter som kanskje ikke har sett de. Nå er det ikke alle abonnentene som leser bloggen, det er jo ikke det. Men jeg kan linke blogginnlegget under her, så hvis dere har lyst på noen Halloween-kostyme-ideer som vi lagde i fjor, så kan dere gå og sjekke ut blogginnlegget under her. Sånn kan jeg gjøre. Juletrærne har kommet til Jysk, David. Neida, vi er ikke på Jysk, vi er på Plantasjen. Hvor var det igjen, sa du? Men nå er det jul igjen, folkens. Det var jævlig fine trær. Du, det kommer... Der har jeg fått nytt telefonnummer på? Nei, det skal du ikke ha, fordi at du... Du satte jo inn det samme SIM-kortet. Det er et telefonnummer som kommer opp her som jeg ikke kjenner til. Ok. Det der. Hvor er det kommer opp ennå? Det kommer opp rett som der. Der kommer det. Ja, det er et telefonnummer du hadde på den gamle telefonen din. Nei. Jo, ja, men jeg, ellers, for det er ikke telefonnummeret ditt i hvert fall. Men jeg kjenner ikke ting, eller? Jeg kan sjekke hvem det er sitt. Jeg og Guro, har det gøy nå. Du må komme i deg, Guro. Så, ja da. Dette gjør vi på hvilken dag er det i dag, sa vi? Onsdag, sa vi i dag. Jeg brant meg også på jobb i dag.
så jeg har så vondt inni handa, så jeg holder kameraet med tre fingre. Noe som jeg ikke trodde gikk an, men det går. Eller? Du ser jo ikke ut når du har lagt en sånn. Nei, men... Åh, nå får jeg din munn. Nei. Ikke... Slutt å bære deg som en unge, da. Nå ble det bedre, føler jeg. Ja, men... Ja, for den her må vi jo helt... Au! Sorry. Den her må vi jo helt klart klippe. Ja. Vi må jo klippe masse av det oppå toppen her. Ja. Så... I feel pretty! Jeg vet ikke hva jeg ligner på, men det er ikke meg selv. Folkens, forresten. Det blir ikke noen rolle på meg i den filmen, men jeg skal være statist for dem i januar. Så, yay! Exciting! Woohoo! Nå skal jeg gå og ta med den her, for at jeg... Jeg også. Det finnes grenser. I dag så har vi begynt med noe nytt. Her om dagen så ble vi kontaktet av en koselig dame som gjorde oss oppmerksom på en app som heter Gobi, eller Gobi, eller hvordan man sier det. Hun lurte på om vi hadde lyst til å være ambassadører for den appen, noe som vi sier at vi skal teste den ut og sånne ting, og så skal vi skrive en review og sånn blogginnlegg og lage en video eventuelt. Eller eventuelt, vi skal lage en video om hva vi syns om noe sånt. Det er litt... Altså, det er ikke noe vi får betalt for, bare sånn at det er sagt. Men det er en veldig morsom app, da. Det er litt sånn som Snapchat. Det som jeg synes er litt kult, er at vi på en måte har nå startet en gruppe, så alle kommer til å se alle bildene, men at vi kan liksom snakke sammen, alle sammen, da. Ja, så... Det synes jeg er litt kult. Gruppa på Gobi heter... Gobi heter Norway Twins. Så hvis dere har appen, eller hvis dere laster den appen, det er en gratis app, så... Legg til... Bli med i gruppa, ja. Og så kan vi liksom dele bilder og stasj. Ja, i dag så lagde jeg middagen på Gobi, så det ligger da at jeg lager mac and cheese der. Det er sånn pakke da, ikke sant? Fra Eskeli, som... Ja. Så veldig flink har jeg ikke vært. Jeg har kokt pasta og rørt inn ting. Men altså, sånn er det. Vi er veldig fornøyd så langt. Det virker som... Altså, nå har vi ikke brukt den så mye, vi har bare brukt den i dag, men det virker som bildene kommer til å være der, at ikke det er sånn som på Snapchat, for eksempel, hvor bildene forsvinner og sånn. Nei, men altså, her, altså, på My Story også, så blir de jo der i 24 timer. Ja, men her så virker det som det ikke kommer til å forsvinne, eller ja, tar jeg feil? Nei, jeg vet ikke. Vi vet ikke, vi har ikke brukt den appen lenge nok. Nei. Men vi synes det er gøy i hvert fall. Enda en ting å følge oss på, folkens, er det mulig? Få se, hva var det for noe? Vi fikk et bilde til. Se. Jeg vet ikke hvor lang tid er det på hvert bilde, 10 sekunder? Jeg vet ikke. Jo, det er ikke lenge i hvert fall. Ah. Koselig. Til en video vi skal filme sammen med mamma i morgen til Vlogmas. Eller, det er vel strengt at det ikke er en Vlogmas-video, men det er til vloggserien og videoserien i desember, som kommer ut på søndagene. Så skal vi skålde mandler. Og da tar jeg alle mandlene i en kjele med vann, og så skal det koke opp, og så skal det koke i 5-10 minutter. Og så skal man... Må du bråke med posen? Så... Ja. Så kan man bare ta og gni skallet av mandlene. Sånn skal det være, vi får se. Da har, hva er det vi kaller det? Skållinga? Skallinga? Nei, hva heter det? Vi har skålda mandler. Ja, skrellinga, som det også kan sies. Det her er jo den kjedelige jobben, for å si sånn. Stå og klemme ut 2,5 dl med mandler sånn her. Moro! Så da si kan... dama med kamera. Ja, men jeg tenkte jo at jeg skulle redigere vloggen. Aha. Og derfor så sier vi god natt for i dag midt i skrellinga. Og så ses vi i morgen. I morgen skal vi være sammen med mamma så å si hele dagen fra klokka 12. Vi skal også være hjemme hos kjæresten der. Fordi vi får lov til å låne kjøkkenet hans til å filme. Fordi at vi skal filme noen matlagingsvideoer og litt Halloween-videoer og litt sånn. Så vi har pakka, og er noenlunde klare. Vi må pakke ned sminka, det må vi huske. Ja. Så vi skal filme et kostyme, vi skal filme mat på lørdag-video, og Halloween. Halloween
pynt DIY ting. Jeg og Guri skal lage vår første Pinterest-inspired video. Woohoo! Go Pinterest! Go Pinterest! Husk å følge oss på Gobi. Gobi. Vi vil virkelig lære hva det er sånn det sies. Ja. Og så ses vi i morgen. Natta! Mwah!